På et spill, det er ganske praktisk. Du har alt du trenger, isolert og tilgjengelig i en eske. Ta med eska, åpne opp og setter ut innholdet og ja, gjør det klart til spillet. Og når spillet er over, så samler du alt inn igjen og legger tilbake i eska og klar til neste gang. Men noen brettspill, de er ikke som andre brettspill. I noen få brettspill, etter du har satt det opp, så kan det hende at du fysisk skal rive i stykker kort og kaste i søpla. Bruke sprittusj eller tusj noe på kort, eller på selve brett i seg selv, og av og til klistermerker som du aldri får av igjen. Spillet vil aldri, aldri bli samme igjen. Og det er meningen. Så hvis ikke du har hørt makene til dette her, så er det min glede for meg å introdusere deg for Legacy-spill. Velkommen til Brettspill med Takras. Dette er en serie hvor det snakkes om brettspill, kortspill og alt som det innebærer. Men ja, se for deg at du spiller Monopol. Så kommer sjansekortet som sier at alle dine hus og hoteller brenner. Tenk da. Og så tar du alle de brikkene og kaster de i søpla. Hæ? Det er ikke sånn Monopol er. Så fra nå så har din kopi av Monopol mindre brikker enn da det startet. Og så videre da, så klister du på lapper på alle områdene som er berørt. Med kanskje ruiner. Områdene er ganske ubrukelige nå. Men, fatt mot, for sjansekortet sier i tillegg at du skal ødelegge dette sjansekortet for alltid. Riv du stykker, hiv du søpla. Ingen flere hus og hoteller skal brenne. Og nå så skal du åpne en forseglet boks. Hva er i boksen? Oi, nye regler for å bygge opp gata på nytt. Med nye klistermerker. Eller nye brikker. Hva er det for noe? Banker? Stilig. Så neste gang det starter, så er alt forandret, og helt unikt for akkurat deres kopi. Og nye strategier må til nå for å vinne spillet. Nå fikk jeg nesten lyst til å spille Monopol Legacy. Nesten. Og det er ikke helt uten grunn. Ja, det er forresten en dårlig idé. Ingen spiller jo med reglene i Monopol likevel. Og ikke at noen hadde giddet å lest reglene til Legacy Monopol heller. Men poenget er i hvert fall, vi gjør permanente endringer på spillet, og det blir aldri helt det samme som før. Så det første Legacy-type spillet som kom ut, det var Risk Legacy. Risk er et spill jeg ikke er spesielt glad i. Det tar alt for lang tid, og så kan du bli satt ut av spillet tidlig, og du må enten bare se på de andre spillet timesvis, si det på hytta eller noe, eller finne på noe alene mens du venter. Og det kan ta mange, mange timer. Men Risk Legacy endrer på alt det også. Jo da, du trenger fremdeles sykt med flaks når du triller terninger, og Australia ender ganske bra. Men spillet slutter når noen blir eliminert, eller noen andre mål som oppnås. Så vanligvis varer et spill 60-90 minutter. Og så skjer det ting. Jeg vil ikke helt gå inn i detaljene på hva det er for noe, for det kan spolere overraskelser. Men Risk Legacy, det var gøy så lenge det varte, og det varte rundt 10-12 ganger. Nye regler, kort og brikker, de har forandret spillet for alltid. Og sprittusj på brettet når du vinner spillet, så det er permanent det også. Så vi spilte innrømmelig nok færre runder fordi vi gjorde noen feil, så vi fikk låst opp ting litt fortere enn vi skulle. Og når vi var ferdige med å låse opp alt, så var vi egentlig ferdige med spillet også. For i bunn og grunn så er det fremdeles Risk. Jeg er ikke så glad i Risk, men det er bedre enn vanlig Risk. Så i skrivende stund da, så er Risk Legacy på 493. plass på Boarding Geek, og det er jo en utrolig prestasjon i seg selv. Til sammenligning så er en vanlig Risk på, skal vi se, plass 24.726. Altså 24.000 plasser under. Men så kom det aller største Legacy, nemlig Pandemic Legacy. Denne gangen så var det samarbeid, som vanligvis er i Pandemic. Men aller viktigst var at det ble nå en historie som er innført. En historie som gikk inn over 12 måneder da, i spillet, og hver måned bringer inn nye overraskelser. Du vet liksom aldri helt hva som skjuler seg bak neste spillsesjon. Vi vet det noe. Av og til får vi beskjed at hvis eller når X eller Y skjer, så gjør X eller Y, eller åpne en konvolutt, eller åpne en eske, eller tilsvarende. Så da tenker vi igjen at vi har lyst til å få det til, for det er jo så sykt spennende å åpne konvolutter eller bokser, men burde vi?
Det er ikke sikkert det er noe bra som skjer. Men tenk om det er noe godt som skjer. Så hver lille nye ting som skjuler seg, føles som en liten julaften når du skal åpne det. Så spillet får stadig tilføres ny og frisk luft, og det blir aldri kjedelig. Og tvert imot så øker det lysten til å spille en gang til. Må vi vente til neste gang? Ok, klokka er sent i morgen. Det er en bra ting, en god følelse å ha den. Så Pandemic, det var jo allerede et godt og anerkjent spill, men Legacy-varianten, det ble gjort så bra at det tok hele verden med storm, rett og slett, og havnet i en periode på førsteplassen på Board Game Geek, altså om verdens beste brettspill. Det er en veldig prestigetung tung titel å havne på toppen der. Til sammenligning så er vanlig Pandemic, altså ikke Legacy, på 134. plass, og det er jo en god posisjon det også. Men jeg kan glatt anbefale Pandemic Legacy sesong 1, som i dag fremdeles holder en fin andreplass på samme liste da, altså verdens beste brettspill. Men bare fordi det står Legacy, så betyr ikke det at det er helt problemfritt. For det første så bør du absolutt spille med den samme gjengen gjennom hele kampanjen, om du vil. Og det er litt av hensikten også, for dere opplever og skaper disse opplevelsene sammen. Og til slutt så har det fått en unik fortelling da, eller sånn, ja, en unik fortelling. Så hvis det får sjanse å treffe sammen og spilt, så må jo Legacy være fantastisk. Ja, Legacy seg selv betyr ikke at det er bra. For alle ideer kan jo gjøres godt og dårlig. Legacy, det gjorde at Risk var tolererbart. Og Pandemic var helt fantastisk. Men hva med et Legacy-spill som ikke er basert på noe annet kjente spill? Designeren som har lagd Legacy-konseptet da, han heter Rob Davio. Han lagde et spill som heter Seafall, fra bunnen opp med Legacy-tankene fra start til slutt. Så jeg spilte det aldri selv, men spillet møtte verden med ganske mye skuffelse. Alle jeg vet som har spilt det, har i bunn og grunn vært skuffet. Historien var visst nok spennende, men du måtte da lide det gjennom spillet for å få det til å oppleve historien. Og det er veldig mange som bare ga opp, og det her gidder vi ikke mer. Det var ikke gøy. Så Seafall havna på billighylla i butikkene veldig tidlig etter lansering. Og med så mye negativ omtale, så var det ikke særlig fristende for meg heller å søke det opp og prøve det. Men grunnen til at jeg vil snakke om Legacy akkurat nå, det er fordi vi nylig fullførte, endelig tok bare to år, spille Clank Legacy, Acquisitions Incorporated. Dette baserer seg på deckbuilderen Clank, med utropstegn bak. Men det har satt tema til Penny Arcade, det er sånn internettpodcast, eller det? Og humoren som er tilført til spillet her, den er helt upåklagelig. Så i Clank Legacy så følger vi en ganske tjukk bok med haug av nummererte avsnitt. Hvis du kjenner til Tales of Arabian Nights, så vet du hva jeg snakker om. Så du slår opp i det og blir bedt om å lese enkelte avsnitt i løpet av spillets gang. Og det å lese fra denne boka her, det er faktisk et høydepunkt. For dette er et univers som gir lite sånn logisk mening, men samtidig så henger det på greip innenfor de rammene som vi har blitt presentert i det spillet her. Og det er helt fantastisk. Og i Clank Legacy så er du absolutt ikke på lag. Men tematisk da, så er vi jo alle ansatt for det samme selskapet, så vi jobber jo sammen da. Vi gjør det, men vi prøver å prestere bedre enn de andre, og kanskje få ukas såkalt spotlight, som det heter. Det er en sånn hedersrolle for godt utført oppdrag denne gangen. Og selvfølgelig så er det viktig å få poeng også da. Poeng er jo alltid bra for å vinne. Men i Clank, hvis du blir for grådig, så kan det være at du blir slått ut før du kommer hjem. Og det blir fnyst på selskapet. De liker det så lite at samme hva du gjorde denne gangen i opptak, om du så redder verden, så får du null poeng. Ja, men vi bryr meg ikke. Jeg vil ikke høre det. Du feiler. Så det er en sånn sjanse som du må ta. Og det er mange sjanser å ta her. Mange anledninger å utnytte. Og så handler det selvfølgelig om å være den første og beste. Og det aller gøyeste for oss, det var i grunnen det aller siste oppdraget. Jeg skal ikke spolere noe her. Men, sånn som vi hadde fått det til, og vår måte å sette spillet opp på, så skjønte vi at for at noen av oss skal vinne,
så må vi faktisk samarbeide. Hvis ikke, så vil alle bare dø. Eller bli slått ut, heter det vel. Du dør ikke i spillet her. Så vi er nødt til å jobbe sammen. Og typisk, eller kjent Pegasol Gamers stil, så er det akkurat det vi ikke gjorde. Det vil si, halvparten av oss var enige, med oss en til var enige. De to andre, den andre halvparten, de sa aldri ja, de var enige. Så vi feilet med glans. Og unnskyldningene kom på rekke og grad fra, la oss si, de to andre da. Det var faktisk de som ikke samarbeidet. Men det var kjempegøy likevel, og god stemning, og ja, fantastisk. Og spesielt gøy er det jo når det går akkurat som vi sier det kommer til å gå, hvis vi ikke gjør dette, og så gjør vi noe helt annet. Så det er bare kjempegøy. Og slutten på historien var også helt glimrende. Det var ingen som så den komme, egentlig. Så Clank Legacy, den er ikke på topp 5 på Boarding Geek, eller topp 10. Men den har en solid 23. plass. Og det sier jo litt da, når Risk er på 24.000. plass. Så det er mange titler her. Og det å komme på toppen her, topp 500, det er gode spill alle sammen. Og topp 23, det er skikkelig bra posisjon. Så jeg vil si at Clank Legacy, det er det beste Legacy-spillet jeg har spilt så langt. Og best av alt, så kan vi faktisk spille det, Clank Legacy-versjonen vår nå, etter vi er ferdige. Så ja, det kommer til å være litt sånn spoiler da, i form av klistermerker og komponenter og sånt som du ikke har vanligvis, men du vet jo ikke hvordan de kom inn i spill, og hva de representerer, og historien bak. Så den spoileren, det er jo den som er viktigste på en måte, det er historien. Det er den du ikke vil få spolert. Du har en komponent som gjør en ting, men du aner ikke hvorfor. Så du kan spille og spille her, etterpå, uten særlige spoleringer. Og ja, det er nytt spill for min kopi av Clank Legacy er helt unik. Ingen som har akkurat sånn som meg. Men ja, så vi har jo flere Legacy-spill. Jeg skal gjøre et valg enkelt for deg, før jeg snakker videre om andre spill. Hvis du liker samarbeid, så går du for Pandemic Legacy, sesong 1, fordi denne har spilt. Liker du å gå mot hverandre, så er det Clank Legacy som er tingen. Og veldig god humor der også. Så mens vi nå venter på kapittel 2 av Clank Legacy, ja, det kommer en ny Clank Legacy, gleder oss veldig, så er vi nå i gang med Ticket to Ride Legacy. Ticket to Ride, det er et spill som ikke dukker opp på bordet vårt i Prehistorian Gamers vanligvis, men alle har sett egentlig pris på spillet for en mer casual setting, for Ticket to Ride er et enkelt spill for familier. Og Legacy-varianten har vært veldig positiv så langt. Det har stått for alle de forventningene vi hadde om at ja, dette er et familietungt spill som lett kan tas fram, og vi får akkurat den opplevelsen vi forventer. Og Legacy-varianten er også veldig positivt. Allerede etter første spill så dukker det opp noe som bare forbauser alle sammen på en veldig god måte, og vi gleder oss skikkelig over det som ble avsluttet. Så ja, allerede etter første spill. Gleder oss. Så vi har spilt det 3 ganger nå. Allerede nå så kan jeg varmt anbefale det om du har en første gjeng å spille med, for eksempel familien. Enkle regler som, ja, det vil garantert vokse i kompleksitet, men det vil skje underveis. Og da har du gradvis blitt vant med reglene som allerede er etablert, og så kommer det heller nye ting underveis som bare er sånn huskregler. Det står fint på baksiden av reglene etter hvert. Det kommer klistermerker som setter ut. Der, nå husker du den reglen da. Hvis ikke, så bare ser du på baksiden av regelboka. Nå er det en ny lapp der, så kjempegreit. Men hvis du vil ha enda enklere regler, så trenger du ikke å se lenger enn My City. Det er et spill fra den største brettspilldesigneren i verden, han som har designet mest spill, nemlig Reiner Knizia. I det spillet her så skal du legge ned sånne Tetris-aktige brikker, da, eller flerkantede brikker, om du vil, ned på ditt område, og prøve å score best poeng da, i slutten av hver runde. Og etter hvert så får du låst opp nye regler, nye klistermerker, og ja, ditt brett vil være forskjellig fra de andre spillene sitt brett. Så dette er også et spill du spiller mot hverandre, men reglene er veldig enkle til å begynne med, og så blir det litt om litt mer avansert etter hvert som du spiller det. Også veldig enkelt. Helt uten tema, sett ned brikker, prøv å score mest poeng. Men det er altså veldig mange Legacy-spill jeg ikke har spilt, som jeg likevel ønsker å nevne, sånn at du har litt valgmuligheter da.
Dette er et spill som jeg har hørt gode ting om, da. Så Risk Legacy har vi snakket om allerede. Jeg har ikke sett det i salg lenger, men jeg har sett en ny versjon i butikken, sånn nordlig butikken, som heter Risk Shadow Forces. Og ut fra det jeg kan se, så er dette den nye versjonen av Risk Legacy. Men jeg har aldri hørt om det. Jeg bare så det i butikken og sjekket på Wallgeek, og så sannelig, dette er en sånn reimplementasjon av Risk Legacy. Det ser ikke helt... Det treffer ikke helt min tematiske hjerte her, altså, men det kan være at det er ditt. Men Risk Legacy er ikke et spill jeg vil anbefale sterkt, men det er fint hvis du liker Risk og har lyst til å liksom ta det steget videre. Så da vil jeg anbefale Risk Legacy. Da kommer du ut av den her forferdelige situasjonen hvor en spill blir eliminert og må sitte og se på resten av kvelden. Et annet spill, det er Betrayal at the House of the Hill. Det har også kommet som Legacy nå, nemlig Betrayal Legacy. I Betrayal Legacy så går alle spillene på lag, eller i Betrayal, jeg har ikke spilt Legacy, men i Betrayal, så går alle spillene på lag inn i et sånt skummelt hus, og etter hvert så vil det komme sånn omens da, og når nok av de har kommet fram, så vil en vilkårlig spiller blitt gjort om til en ond makt som plutselig skal jobbe mot resten av spillerne. Det er ekstremt mye tilfelligheter i Betrayal etter House on the Hill, så det er ikke et spill du spiller for å vinne, nei. Det er et spill du spiller for å oppleve, for det er gøy. Du aner ikke hva som skjer, du prøver å oppdage ting, og finne våpen, og finne utstyr og sånt noe, og så plutselig så skjer det noe. Oi, nå er plutselig ondingen, eller onde makten, eller hva det er, og jeg må jobbe mot. Så det er en egen historie, egne hemmeligheter. Han som blir den onde må gå i et annet rom og lese noe for seg selv, mens de andre leser noe eget noe. Så det er en opplevelse, men kjempetilfeldig. Og hvis Legacy-varianten, altså Betrayal Legacy, er lik den vanlige, så bare vær oppmerksom på at du kommer til å møte masse tilfeldigheter. Jeg synes det er kjekt, men jeg vet hva jeg går til. Jeg går til en opplevelse. Jeg går ikke for å vinne, eller gjøre noe kloke valg eller noe, bare ha det gøy. Så, over til noe litt annet. Det er et spill som jeg har veldig lyst til å prøve, men ikke fått prøve denne. Det er The King's Dilemma. Det har jeg hatt veldig mange gode ord om. Som jeg forstår det, så skal du manipulere noen spor som representerer forskjellige ressurser, eller ønsker, jeg vet ikke. Og av og til så må du gjøre noen forferdelige A- eller B-valg. Så jeg tror det skal ligne litt på mobilspillet Rain, hvis du har spilt det. Her får du veldig mange situasjoner du må forholde til, og gjøre et valg. Enten det ene, eller det andre. Du får bare en liten sånn hint på hva det vil innebære at du gjør det valget, men du får aldri vite det ordentlige eller langvarige utfallet av valget ditt. Så i et brettspillvariant så synes jeg det høres veldig spennende ut. Så det har jeg veldig lyst til å prøve. Så er det Charterstone. Det er et spill jeg har prøvd litt på iPad-versjonen, litt sånn digitalt. Men jeg fikk aldri helt komme inn i reglene på den. Men det begynner enkelt da. Det er sånn worker placement-spill, hvor du setter ut arbeider på en lokasjon på brettet, og så gjør du det som står der, eller får belønningen, eller whatever. I begynnelsen så er det veldig få bygninger å gå til, men etter hvert så vil kartet vokse da med nye bygninger, og flere valg. Så hvor eksakt bygningene havner, det er litt opp til spillerne. Og det har veldig mye å si på effekten av dem, hvor de plasseres den, og hvordan du kan bruke dem og sånt nå. Det er faktisk sånn jeg forstår det. Men det som er kult med Charterstone er at selve brettet er tosidig, og det er identisk. Så hvis du vil, så kan du kjøpe en sånn klistermerkepakke og spille om igjen på den andre siden. Så det er ganske kult. Du beholder alt fra eska, og du trenger bare nye klistermerker for å spille det om igjen. Så da har vi snakket om litt om familiespill og litt tyngre spill. Men hva med litt yngre spillere da? Det er jo et spill som jeg synes er ganske gøy. Det er Zombie Kids Evolution. Så selvfølgelig zombier, det er jo skikkelig tema overalt. Og en gjeng med skoleungdommer, altså oss, jeg er jo en ungdom, du ser det på håret mitt, vi tar ansvaret for å beskytte skolen mot å bli overkjørt av zombier. Så her spiller alle på lag, og det som er kult her er at hvert spill tar maks 15 minutter å spille. Og det her har jeg spilt mange, mange ganger, og jeg liker det veldig godt, og det er stadig nye ting som blir oppdaget av nye ting å åpne og sånt da. Så det er et spill for litt yngre gale da, gjerne 10 år pluss, men jeg koser meg med å spille med sønnen min da, som jeg spilte med mest.
Så hadde de mange gøye opplevelser og positive overraskelser underveis. Men legacy, hva er egentlig det? For meg så er legacy hvor endringer er permanente og umulig å gå tilbake på. Så noe som ligner på legacy, det er sånn typisk kampanjespill. Eksempelvis er Gloomhaven, Descent, Scythe, Rise of Fenris-utvidelsen, eller Harry Potter, Hogwarts Battle. Gloomhaven er litt sånn på kanten, for der så må du investere i sånn klistermerkepakke da, for å kunne nullstille spillet, og det bør du gjøre før du spiller spillet. Mens alle de andre spillene, så er det kampanjespill. Og kampanjespill, det er at etter hvert som du spiller det, så vil du få mer og mer, ja, type erfaring, bedre utstyr, eller nye ting som kommer til spillet, men det er aldri noe permanent. Det er veldig lett å nullstille alle disse spillene her. Bare med å legge tilbake ting, og typisk Descent, så har du alltid et oppsett om å gjøre. Og så må du huske på de oppgavene du hadde sist gang. Men kjempelett å nullstille. Ingen permanent endring. Så for meg så er legacy permanente ting som skjer, og at du spiller gjerne samme spill om igjen, men med endringer. Jo da, kanskje det kommer et sånn Descent-aktig eller Dungeon Crawler-aktig spill, hvor du faktisk har et legacy-element, men det viktige for meg, det er at du spiller det samme spillet om igjen. Det er det som har vært litt av trenden til nå. Det samme brettet. Du går ikke videre til et nytt brett hver gang, men brettet har endret seg. Så jeg definerer, eller jeg skiller veldig på legacy-spill og kampanjespill. Men hvis du har anledning å spille med de samme spillerne for fast på en periode, så vil jeg sterkt anbefale legacy-spill, som jeg har nevnt da i denne episoden. De gir en veldig unik opplevelse til akkurat din gruppe. Så det som jeg har opplevd, det vil ikke du oppleve, og jeg får ikke oppleve det som dere eller din gruppe vil oppleve. Men det er sånn det skal være. Og ja, mange av spillerne kan ikke spilles etter du er ferdig med det. Men du har fått veldig god valuta for pengene. Eksempelvis så koster Pandemic Legacy sesong 1 rundt 900 kroner. Hvis vi fordeler det på 4 spillere da, så er det, og det tar mellom 12 og 24 spillinger. Så hvis det er 12 spillinger da, at du vinner hver gang, så er det 20 kroner per spiller per kveld. Altså snacksen koster mer enn det. Men Pandemic er litt rar, for den kommer for øvrig i sånn to utgaver. I sesong 1 så har du en rød og blå utgave, og i sesong 2 så er det vel svart og gul. Ingen forskjell på innholdet. Det er bare esker. Veldig merkelig markedsføring, spør du meg, for det skaper jo bare usikkerhet. Jeg husker når det kom ut, da var det sånn, åja, det er en rød og blå utgave. Hvilken skal jeg ha? Kanskje hvis jeg kjøper den røde, så går jeg glipp på noe i det blå, eller motsatt, kanskje den blå er gøyere enn den røde. Så noen tok ansvaret da, og kjøpte begge to, og åpnet alt innholdet, og sjekket, og sa på Boarding Geek da, nei, det er helt identisk. Det burde bare stått på eska eller noe. Men, sånn er det. Så rød eller blå utgave spiller ingen rolle, samme innhold. Yes, det var alt for denne gang. Ettermælespill, ja, det er en ting. Det er kanskje gøy det. Men føler du at jeg har sagt noe som er feil, eller utelatt noe veldig viktig i legacy-emnet her, så gjerne gi en kommentar på Spotify, eller på YouTube, eller send en mail. Apropos mail, så kan du gjerne ta kontakt på podcast@takras.net for kommentarer, eller andre innspill eller ønsker. Og som vanlig, prøv å huske å trykke på like og abonner, og gjerne legge inn en anmeldelse eller rating på Apple Podcast, og Google Podcast, og Spotify Podcast, og ja, hvor enn du enn hører på podcaster. Så, takk for at du hørte på så langt. Ha det bra, og vel spilt.